Hei, folkens. Nå tenkte jeg skulle vise hvordan jeg gjorde om en gammel, kjedelig single til en ny, finere en. Så, følg med. Jeg skulle egentlig gjøre denne veien. Shaken, we won't fall. Hard to breathe, but we'll never back down, never back down. Det var egentlig alt for meg, så jeg håper du likte videoen, så snakkes vi senere. Ha det bra!